Jeg heter Rune Undheim og driver denne gården som heter Frikstad gård. Jeg er en typisk allround-bonde som driver gården ut fra det prinsippet at jeg liker å gjøre det allermeste av arbeidet selv, eller jeg er minst mulig folk. Det gir meg både kvalitet i livet og det gir meg en mestringsfølelse. Gården her består av ca. 1200 dekar, over 1000 dekar skog og 250 dekar dyrka jord. Cirka 300 okser befinner seg på fjøset til vanlig, og vi slakter 275 år, som gir ca. 90 tonn kjøtt. Fôringen består av gras, og i tillegg en del avfall fra bryggeri og meieri. Jeg synes det er et verdifullt arbeid å være bonde, og for hittil er det ingen som har overlevd uten mat, og det tror jeg det går en god stund før de klarer å lage til fremdeles.